Hvis jeg skulle beskrive Gears of War 2 med ett ord, så er det brutalt. Det er hakket vassere enn eneren, og hakket mer brutalt enn eneren også. Så det er et stort steg videre. Handlingen i Gears 2 er en fortsettelse av eneren, der menneskets kamp mot Locust. Og det er en... Fortellingen er blitt litt bedre enn, eller en god del bedre enn en eneren, og, men det kommer nok flere spill i Gears of War-serien. Marcus Fenix er vel min favorittfigur fordi at han til dels er macho, men der ligger litt humor i det han gjør, og det beskriver egentlig mye av spillet også. Det er ekstremt macho, men mye underliggende humor som på en måte gjør at ikke det blir altså at det trekker helt over. Så jeg tror veldig mange kommer til å like det storyen og få med seg den humoren. Gears of War 2 får 6 på terningen her i spiller.no, fordi at det er et spill som, om de hadde gitt ut eneren nå, så hadde det også gitt det en 6 på terningen, selv om det er 2 år gammelt. Så dette er en forbedret versjon av eneren, og er vel fortjent en 6-er. For å sammenligne Gears of War 2 med et spydkast, så er dette 97 meter, og verdensrekorden er 98. Yeah.